Avgjørelsen om Lofoten, Vesterålen og Senja, den kommer på nyår en gang. Så det er den motstanden vi viser denne høsten som avgjør hva det er som skjer, og om det blir boring eller ikke. Så derfor har vi litt sånn forskjellig på programmet i dag. Det blir konsert, og det blir også noen flere appeller. Så i løpet av neste timen så er det både Surfers Lingo fra Svolvær som skal spille opp, og det samme skal Dunderhonning fra Harstad. Så da vil jeg takke for meg, og så vil jeg ønske Surfers Lingo velkommen. Vi er Surfers Lingo, og vi spiller musikk. Vi kommer fra Svolvær. Jeg kjenner en som bor sånn 10 meter unna fiskegjelda. De er veldig... lukter ikke så godt, men det lukter peng, som man sier. Lofoten, Vesterålen og Senja handler for meg og for mange om at ett sted må grensen gå. Det gjelder det mest sårbare området ved vår langstrakte kyst. Og derfor så ønsker jeg og mange med meg å kjempe for et oljefritt Lofoten, Vesterålen og Senja. Under festbidialogen i forrige uke på studentkroa, så hadde vi besøk av blant annet direktøren i Havforskningsinstituttet, Ole Arven Visund. Han sa blant annet at Havforskningsinstituttet har sagt ja til oljeleiting i Nordsjøen, og de har også sagt ja til områder i Barentshavet. Men har vært tydelig i forhold til å si nei til oljeleiting utenfor Lofoten, Vesterålen og Senja. Nettopp fordi at havområdene utenfor Lofoten og Vesterålen og Senja er unik, verdifull, og dermed er det viktig å ta vare på dem. Fordi her gyter den store siste torskebestanden i verden. Og kombinasjon av et næringsrikt atlanterhavsvann og smal kontinentalsokkel gjør havområder der spesielt rike på naturverdier og sårbar for forurensning. For meg er det en gåte at politikerne ikke lytter til et så klart faglig råd. Dette er en låt til alle de ungdommene som ikke er med i Natur og Ungdom, som ikke ser viktighet av å bry seg. Det føles som at noen vil gå snitt om skulder.
Har jeg blitt klok av skade.